One day I'll grow up, I'll be a beautiful woman. One day I'll grow up, I'll be a beautiful girl. One day I'll grow up, I'll be a beautiful woman. One day I'll grow up, I'll be a beautiful girl. But for today, I am a child. For today, I am a boy. For today, I am a child. For today, I am a boy. All right, godt folk. Da har vi fått Bestum på plats i Timbox Music Corner. Velkommen. Takk. Vi så akkurat et klipp fra den forrige videoen deres, Triste saker. Ja, altså, ja, det var jo... Det var trist. Det var jo trist. Den epoka der var jo... Det var tøff for alle sammen. Så jeg undrer, hvor kommer savnet av Johnson fram i deres miming? Hvordan savnet... Hvordan det kommer fram i miminga? Ja? Altså... Jeg mimet aldri Johnson. Nei, altså vi er jo fortsatt individ, altså, men om vi kanskje mimer enda hardere, eller, altså det er jo jævla høyt nivå på mimingen vår nå. Har ni blitt bedre nå som Johnson er gått solo, eller? Jeg føler at vi har fått ganske sånn spesifikke uttrykk vårt nå, da, både på miming og kostymer og, og måten vi opptrer, samlet i media og press og så... Jeg føler at jeg fortsatt er... Har litt Johnson i meg, da. Jeg tenker på det. Ja, altså... Du har jo hatt Johnson i deg mange ganger. Jeg kan jo ta den her nå. Ja. Ja, merker at det er lørdag. Er det lett for deg? Kommer vi til å se Bestum samlet igjen? Det undrer alle. Om Johnson kommer tilbake, det er jævla usikkert. Men det er selvfølgelig fansen oppe på det, og vi oppe på det. Jeg tror fan med han også oppe på det. Ja. Ok, så kan ni fortelle litt om den nye videoen deres? Kjapt oppsummert da, så er det jo oss tre som går bananas i studio, liksom. Det er rett frem liksom, det er ikke noe, det er ikke pakka din selv egentlig, det er liksom vi hamler løs. Det er enkle linjer, det er vi som viser hva vi kan innenfor mimingen. Det er mye fri stil. Ja, så da mimingen, altså selve lip-synkingen, er ikke så jævlig vrien i akkurat denne låta da. Takk for at ni kom. Takk skal du ha. Jævlig hyggelig å være på besøk. Veldig hyggelig, ass. Veldig. Trevligt. Her får vi Bestum med We Are Your Friends. We'll be right back.